tiden som bakerste mann. Så er det litt for lite aggressivt bakover. Det blir somlet for mye, og det er litt for tafatt. Og Bakkerud igjen, og så er det nye muligheter. Nå Eskelinen! Se her hva som skjer på Lerkendal. Og den kommer altså indirekte som et resultat av missen til Rune Tangen til å begynne med der. Og så somlet de faktisk tilsynelatende litt Brann, men fikk nok en mulighet. Miste press på ballfører, og de står statisk bak, og gjennomløpet kommer veldig usjenert og fritt. Ingen følger, og elegant satt i stolpen og inn. 20 minutter er spilt her på Lerkendal, og vi må vel si at det er en ørliten overraskelse i alle fall at det er Brann som går opp og tar ledelsen 1-0.